Helgeland har begynt bra. Nå er nettopp gjennom en... Hva grep han skal ta? Ja. Båge, Båge! Kom med Tori! Ja! Det skal analyseres altså. Jeg håper fikk han på film da. Har vi tatt forskjell? Skal bevege seg! Ja, Tori! Ja, Tori! Ja, Tori! Ja, Tori! Jeg tror jeg fikk han med på filmen, ja. Er vi videre? 10-1, gutter, så er vi det. Det er årets mål med, sikkert. Bare ligge på han, du. Ja, det blir greit. Bare ligge. Nei! Ja, ja, ja! Ja! Ha det videre! Kom igjen, gutta! Jeg kan det. Kom igjen, Tori! Ja da! Sunde! Fann her, Galan! Stussan! Sunde, gutta! Ja!